Nei, jeg var glad at det kom en norsk opp og helsa på kongen her i gangen. Nei, vi, han jo veldig sportsinteressert, så jeg synes det artig. Jeg synes det var artig å få prate med utgjøren. Prater han om at kanskje ta med seg krona nå til søndagen og gir den til deg? Nei, jeg tror ikke jeg har gått så langt ennå. Da må man jo inn familie først. Så, men nei, jeg har jo hilst på han før, og veldig trivelig fyr, og han jo veldig sportsinteressert, så han synes det artig å høre litt hvordan det går, og hva man tenker underveis i løpet. Du, vi har pratat om att du hade koll på det här. Vad var planen inför dubbeljakten? Jag går så billigt som möjligt på klassisk spel och vara i god position på sista runden på skaten. Så ja, det var jag hade goda ben idag och jag kände på sprinten att jag är i form så fick jag ju Marcus Hellner på min vänstra sida i sista backen som på sprinten så ja igen, hur var det? Det var bara bra för man vill ju alltid ta revansch så I dag var det min tur, og jeg sterkest, og Markus var sterkest sist, og nå har jeg et gull, og han et gull, så får vi se hvordan det går videre utover. Du ser veldig glad ut over just den revansjen. Hur viktig var den? Nei, altså viktigste for meg å vinne individuelt gull på hjemmebane her i Oslo. Det det største jeg kan oppnå som langrennsløper, og nå har jeg klart det, og nå kan jeg slappe av, slippe skuldrene og bare glede meg til fortsettelsen. Du, vi ser alt folk ute efter banen. Hur er det å kjøre med alt det her folket kring seg? Det føles som du føles ut som du blir dyttet rundt I løypa. Du får en ex, Hva da? At du får en push i ryggen. Du får hjelp og det setter man jo pris på. Det å gå her, det bare du får frysninger på ryggen. Du merker ikke at du sliten. Du får den hjelpa du trenger. Et guld og et silver så her langt. Ja, det om VM har vært ferdig I dag så hadde jeg vært fornøyd, ikke sant? Så nå det bare å glede seg til fortsettelsen og ja, det blir spennende. Grattis. Tack.